Visste du at i den nye versjonen av Outlook så kan du få programmet til å lese opp e-posten for deg? Du må først stå på skillekort hjem, og så går du lengst bort til høyre, og så trykker du på knappen Les høyt. Når du trykker på den, Hei, så får du opp. Kan du sørge for at kapittel om e-post ferdigstilt inn fredag? Til høyre har du da en menylinje, der du kan spole tilbake og spole fremover og pause og starte igjen. Ta kontakt dersom du har noen spørsmål.